Velkommen. Vi skal i denne filmen se på ulikheter. Og vi skal begynne med å se på ulikheter av første grad. Ulikheter jobber man med omtrent som med vanlige ligninger. Men det er én ting man må passe på, og det er hvis man multipliserer eller dividerer begge sider av ulikheten med negative tall. Da må vi snu ulikhetstegnet. La oss se på ulikheten x mindre enn 5. X minus 4. Da skal vi løse den. Da kan vi begynne med å flytte 5X over på andre sida og bytte fortegn, slik at vi får X minus 5X. Det skal være mindre enn minus 4. Så kan vi trekke sammen, slik at vi får minus 4X. Det skal være mindre enn minus 4. Så ønsker vi å få X-en til å bare være en X, og da gjør vi det med å dividere på begge sider av ulikhetstegnet med minus 4. Og nå dividerer vi på begge sider av ulikhetstegnet med et negativt tall, og da må vi altså snu ulikhetstegnet, slik at vi da får minus 4 X delt på minus 4. Da snur vi det, slik at det står og er et større enn tegn. Så får vi minus fire delt på minus fire. Vi sitter igjen med at x må være større enn 1 for at denne ulikheten her skal være oppfylt.